Snakkes med RR-sporten. Hjertelig velkommen til en ny episode av Hockey Snakkes. Vi har akkurat sett Oilers banka Sparta med 3-0 i den tredje NM-semifinalen, og det er 3-0 i kamper. Hva tanker gjør du deg, Gitte, det vi har sett nå, Glenn? Nei, I løpet av tre perioder så er Oilers sterkere enn Sparta. Det viser seg I dag. Og de to siste skåringene kommer jo for så vidt ganske lett når de tar ut keeper og sånt, men Oilers fikk los på den ene skåringen der, og den holdt de ut. Hva som skjedde med Oilers? Altså, vi satt her og kritiserte de, både meg og deg og meg og Martin Strandfelt, for måten de opptrådte på tampen av den ordinære sesongen, og så har de bare dundret av sted som et godstog I sluttspillet. Det mulig? Ja, så du ser sånn I serien, det sier det 12-15 siste kampene I serien, så slei de fryktelig. Det presterte dårlig, og bunnivået deres var veldig lavt. Kommer her I sluttspillet, spiller litt annerledes, har mer folk på mål, alle snakker om dette, har trafikk foran kassen, men her kommer de med 1 og 2 hele veien, og de I overtall, og dermed så skårer de. Og så får de jo omtrent aldri overganger mot seg. Nei, og der har de vært veldig flinke I forhold til defensive spillet, der de holder tett, og de slipper jo ikke inn mål. Du, hvor mye har det å si at Sparta har vært ute I en verdensrekordkamp oppi dette, som gikk I det var det 127 perioder mot Storhamar den der kvelden, som aldri slutta. Hvor mye har det å si I en sånn serie som dette? Jeg tror det har mye å si, for nå fikk de en lang kamp der oppe, og du spiller jo an hver dag her, og du klarer ikke å restaurere deg så fort nok. At dette kan være et årsak at de ikke klarer det offensive spillet som vi ser de mangler I forhold til de tre første kampene mot Oilers. Og det andre at stallen jo ikke så stor hos Sparta. Trener Lenny Eriksson, han har fortsatt troen på at de I hvert fall kan få en seier. Lenny, 3-0-tap her I DNB Arena. Hva tanker gjør du deg umiddelbart etter denne matchen? Ja, vi kommer å vinne på fredag. Så enkelt? Nei, enkelt det ikke, men vi viser jo at vi står opp godt og vel I spel over 60 minutter. Vi jobber minst like hårdt, vi forsvarer oss like bra I stort sett, så at, kan vi bare hitte en offensiv nyckel och få in något skitmål få släppa förtrollning våran offensiva förtrollning här så känner de ju att vi har ju inte slut på bensin som de pratade om förr utan vi bara fortsätter. Men vad är chansen för grejer att snu 0-3 mot Stavanger Oilers till 4-3 för Sparta? Den är väl inte väldigt stor. Nej, det är den inte men den hela nyckeln till att lyckas med den bedriften det är att vinna på fredag och det kommer vi att göra. Handler det om, altså den offensive nøkkelen som du sier, handler det litt om litt mer trafikk foran mål kanskje, for å få det til? Självklart, det pratar de om I varenda omklädningsrum över hela hockeyvärlden, vad det puckar på mål och du ska in I trafik och hit och dit. Och det, vi försöker ju göra det naturligtvis, men samtidigt så måste du ha lite, du måste ha lite flyt på någon studs på ett benskydd som Oilers hade hemma mot oss sist. Någon retur som kommer på bladet. Så att, fortsätter du och I alla fall prövar att jobba på rätt sätt så kommer belöningen och varför inte på fredag. Vad tänker du om det Eriksson säger Glenn? Är det någon möjlighet för Sparta att komma tillbaka från de döda I denna serien? Nej, alltså nu har ju de cupfinal på fredag så enkelt. De måste ska de vara med här I slutspelet så måste de ju vinna den kampen. Eller så är det ju tack för idag. Han måste ju säga det. Han måste ju tro på det själv som tränare. Han måste få laget sitt för oss att pröva och tro på att nu ska de ta poäng. Men han pekar ju på detta. Det är små ting som skiller här. Det så små ting som skiller for at de offensivt får hold på Oilers? Små ting kan være veldig store av og til, har jeg erfart, men de må gjøre absolutt noe. De virker tyngre I kroppen og I spillet sitt I forhold til I angrepszonen med trafikk for mål. De spiller mye rundvante, de havner mye ut der. Det kan være at de trøtte, de ikke helt klare, de ikke på topp her. Hvis du ser I løpet av tre perioder nå, så Oilers mye sterkere I alle faser av spillet. Hva hovedpunktet? Hva det som skiller Oilers og Sparta? Den enkel, bredden. Så enkelt. Altså, ja. Det bare at det mer gode spillere I Oilers? Mer gode spillere, og I Oilers har du egentlig fire rekker, og alle de kan avgjøre en kamp. Du får snakke litt om rekkene til Oilers, for her det jo gjort noen endringer fra grunnsøyen. Det kan jo også være en medvirkende faktor. Hva tanker gjør du deg om de oppstillingene som de har nå? Det ser mye bedre ut, sånn som når Nystrøm flytter opp, så får du mer trykk I den rekken der oppe, og
tankesättet är väl likt på de spelarna, och jag tror det att det var nog meningen också när de hämtade han in, att han skulle få köra sig lite in och så och flytta han upp i räcken, och det visar ju resultat. Men du vet, Nyström, han har ju, vad ska jag säga, han ställer ju inte de stora överskrifterna, men fy fan för ett gott arbete han gör bägge vägar. Han är ett järn. Ja, han är ett arbete, han är här för att bidra för klubben med ett stort hjärta. Du, en annen justering som har gjort det er at Sors er hevet opp i første rekke og er sammen med Tommy Kristiansen igjen. Det har jo vært en suksess tidligere. Det er også verket å fungere i. Ja, vi ser i dag, nå blir det ikke så mye poeng på dem, men det er trykk du ser når den rekke kommer i angrep. Altså, vi diskuterte jo her under kampen at det, er det powerplay her de spiller? Fordi jeg lurer på om de var 1 minutt og 20 sekunder i den i Spartas zone mot 5 mot 5. De fikk ikke pøkket ut Sparta. Det var ganske ekstremt. Ja, så dette, det er stor tyngde, og nå tror jeg de har funnet den dynamikken mellom de forskjellige spillerne som skal gjerne dra alt det der i landet slutt. Vi tok en prat med Tommy Kristiansen, som skårte det andre målet i denne NM-semifinale nummer 3. 3-0 i kamper. Er det game over dette nå? Ja, jeg tror ikke de klarer å komme tilbake og vinne 4 strake, det tror jeg ikke, men... Vi får se, vi håper vi kan avgjøre på fredag, hvis ikke så kommer vi til å gjøre det hjemme på søndag. Jeg er ganske sikker på at vi kommer til å avgjøre i løpet av de 2 neste kampene. Er det ikke på tide å sette seg noen nye mål her? 12-0 i slutspillet, er det en mulighet? Nei, det har ikke vært i mine tanker engang. Det kommer til å bli tøft i finalen, og vi kommer ikke til å vinne 12 strake. Du, hva med fremtiden? Jeg vet at det er jo ikke sånn dere liker å snakke veldig mye om midt i et sluttspill, men ryktene sier det at du nærmest har fått et tilbud fra Sparta allerede. Stemmer det? Jeg har pratet med Sparta, ja. Det vil jeg alltid gjøre etter hver sesong, så kommer jeg alltid til å prate med Sparta. Og jeg prater med Oilers også, men målet mitt er utlandet. Jeg vet det er klubber som har vært sett på nå, og så får jeg mest sannsynlig kanskje en sjanse i VM også, og det blir utrolig viktig for meg hvis jeg får den, så... Jeg har ikke noe hastverk med Steiner, noen sier. Hva er det som er mest aktuelt hvis det blir utlandet? Hva er det du ser for deg det kan bli i så fall? Er det Tyskland, noe sånt som det, som er aktuelt? Sverige igjen? Ja, jeg vet ikke. Jeg må høre hva som ser. Det har vært ganske bra interesse nå. Så det har vært mye å sette på kampene her også. Jeg har ikke tenkt så mye på det akkurat nå, så konsentrerer jeg meg kun om sluttspillet. Jeg tenker kamp for kamp, og hva som skjer etter sesongen, det tar jeg da. Så nå er kun fokus Oilers og at vi skal heve bøtta igjen. Ja, for hva er det som har skjedd med dere? Etter en litt haltende avslutning på sesongen, så er det jo et godstog uten bremser nå. Ja, det er det. Det har fungert veldig bra sluttspillet. Jeg var litt bekymret der i slutten av sesongen selv. Jeg tenkte, faen hva vi driver med nå. Men vi klarer jo å finne en måte å komme tilbake, og nå føler jeg at vi har timet formen på topp. Og jeg føler oss ganske komfortabel hver kamp. Jeg føler at vi kommer til å vinne, så det er en utrolig deilig følelse å ha med seg. Og du føler liksom du går opp her, så føler du at du finner en måte å vinne uansett. Så jeg er veldig trua på det laget her nå i sluttspillet. Glenn, det kanskje folk flest ikke vet om deg, det er jo at du faktisk har en fortid som spiller i Sparta. Hvor lenge var du der? Jeg hadde 2 år der borte, og 2 fantastiske år. Og det gjør jo at du faktisk har litt kontakter og litt kilder gjennom klubben også, og vi må jo snakke litt om det Tommy Kristiansen bekrefter under dette intervjuet, det er det at Sparta, de har nærmest et konkret tilbud på bordet til han nå. Hva har du hørt rundt det der? Jo, det stemmer det. Der er kilder som sier at han er ganske nærme Sparta-deal. Der er et hinder, og det er for Sparta sin del, det er at han har lyst til å prøve utlandet. Nå har det vært litt attention på han i forhold til utlandet, og han sier selv at han vil spille landskampene først i forhold til å se om det øker interessen for han, og om det kommer noe utlandet. Men jeg tror nok, sånn som vi ser det nå, så er han nok tapt for Oilers i siden. Ja, for det verker jo sånn at de holder på å skreddersy et tilbud her, som går på litt mer enn bare det å være hockeyspiller for å få han hjem igjen. I tillegg til at ryktene sier jo at det er ganske store summer på bordet også for å få han tilbake. Ja, og det som også er viktig, som jeg hører, det er jo at sånn som Sparta må lage en fremtidsplan for han i forhold til jobbmessig i sivile jobb. Tommy er jo såpass, eller begynner å dra litt på året han også, så han heldigvis begynner å tenke på fremtiden og ikke kan leve av hockey helt til du er 67 år gammel. Så der er nok store planer for han, og der er nok store ressurser som skal inn for å få han på plass. Hva bør Oilers gjøre oppi dette? Bør de hive seg rundt og bare klaske kreditkortet til Tore Kristiansen i bordet og si at «Hør, du skal ikke tilbake inn til Sparta ennå».
Jeg ikke så sikker på om akkurat pengene som vil styre dette her. Fordi at hadde han hatt stor interesse for å bli i Oilers, hadde han signert allerede. Nå tror jeg forlagt en 1-2-3 års kontrakt med Oilers. Fordi at han er såpass verdifull spiller generelt sett at han ble jo ikke arbeidsledig om noe hadde gått i grus, hverken i Oilers eller Sparta. Så jeg tror nok heller det at han kanskje, hvis ikke han klarer å komme utlandet nå, så vil han hjem til Sparta og liksom ta, så avslutte karrieren der med en sivil jobb i fremtiden. Men Tommy Kristiansen, han er god nok for å spille i den tyske ligaen. Han er god nok for å spille i Schweiz. Han er god nok for å spille i Østerrike. Ja, nå er det jo litt rykter på Düsseldorf her i bildet på Tommy, sånn at der har vi hatt suksess med flere nordmenn tidligere, så jeg ser ikke borti for at han også gjør det. Du, helt til slutt, vi må diskutere litt, altså Oilers som nå står med 7-0 i kamper i slutspillet. 12-0. Har det blitt gjort før? Er det mulig? Jeg har ikke den i håpet om det blir 12, men det er jo fullt mulig. Altså, Oilers kan vinne lett nå. Ikke lett, det sier jeg ikke, men de kan ta den på fredag. Da er de 4-0 her. Møte Lillehammer Frisk Asker i finalen. Det skal ikke være problem for Oilers. Og de kan jo fort være sledende, for det kan jo gå til 7 i semien. Ja, de kampene kommer til å gå til 7, det er jeg nesten helt sikker på, mer eller mindre. Og hvis Oilers kan få gjort av på 4 her nå, så kvile litt og restaurere seg, så er de klar, og så kan vi gjerne sitte her etterpå og se at det gikk på 12. Det hadde vi ikke trodd. Nei. Du, helt slutt, vi må komme noen tips på hva vi tror det går på fredag. Jeg tror ikke det går på 12 kamp, jeg tror du glemmer det. Jeg tror Sparta vinner på fredag, jeg tror de vinner 3-1. Du var siste ord, Glenn. Det som skjer på fredag, det er at Sparta skårer første målet. De går opp til 1-0, men Oilers vinner 2-1 totalt sett etter 60 minutter. Det gjenstår å se om Glenn får rett, eller om jeg får rett, eller om ingen av oss får rett. På gjensyn.